Hei, menneskene. Jeg skulle til å lage en video, og så kom jeg på at Våren Iselin lurte på om jeg kunne lage en how-to-video på, eller med, dette produktet, Urban Decay's Primer Potion. Og det gjør jeg selvfølgelig. Igjen, deres ord er lov. Det er på en måte, det er ingenting som er for dumt å be om how-to på, så jeg kan godt vise dere hvordan jeg tegner opp paradis, hvis dere vil det, nesten. Bare ikke spør sånn, kan du vise hvordan man renser huden, fordi... Det er no chance in hell at jeg skal sitte foran kamera uten sminke, så det er bare ikke spør om det. Men jeg kan lage how-to på absolutt det dere vil. Det er bare å skrike ut. Så da gjør vi det. Dette er altså Urban Decay's Primer Potion. Veldig, veldig kjent produkt. Den nevnes overalt, og jeg har kjøpt den egentlig bare, som jeg skrev, det er gruppress. Alle har den, nå må jeg også ha den. Jeg føler meg litt sånn left out. Og det er altså en primer, bombe, som skal være veldig, veldig bra. Jeg har ikke testet den nok til å si om den er fantastisk enda, men jeg skal i hvert fall vise dere hvordan jeg påfører den. Jeg vet ikke om jeg gjør det riktig, men det spiller ingen rolle så lenge det fungerer for meg. Så denne har altså en slik, en sånn svampapplikator, og det jeg gjør er rett og slett å, skal vi se, ta litt nærmere her så dere ser det. Jeg tar rett og slett litt av dette, bare legger på lokket sånn, og så blender jeg litt, gnir det utover med ringefingeren. Du kan også bruke kost til dette, men jeg er litt sånn at alt det jeg kan slippe å bruke kost til, det bruker jeg fingeren til. Jeg gidder ikke å bruke kost hvis jeg absolutt må. Så det er egentlig sånn det gjøres. Jeg vet at noen på en måte bruker en egen kost nede i den her. Det er kanskje mer hygienisk, med mindre du, altså hvis du vasker kostene, det er sikkert ikke alle som gjør det. Men hvis du gjør det, så er sikkert det mer hygienisk. Men det er bare jeg som skal bruke den her. Jeg skal ikke bruke den på noen andre, og da tenker jeg at det er ikke noe vits i å bruke kost, hallo. Så igjen, jeg bare dabbe med svampapplikatoren, og så gnir jeg det bare utover. Så det blir som en base. Opps, denne her er ikke farget, så den vil ikke dekke til sånne søte blodårer som vi har på øyelokket og sånn. Jeg vet ikke om du syns, men jeg har sånne vakre, vakre blodårer på øyelokket, som jeg syns er litt greit å dekke. Så denne gjør ikke det. Så hvis du vil dekke noe, så bør du bruke noe over, for eksempel... Max Paintly Paintbot, for den er mer dekkende. Så jeg håper det hjalp Våren Iselin og de av dere som lurte på hvordan man påfører denne. For så fantastisk og vanskelig var det. Dette kan alle få til. Jeg legger link der nede til hvor dere kan få kjøpt produkter. Og omtale kommer selvfølgelig. Så snakkes vi. Ha det bra.